Ich hole Pommi hinter. Hilf mir. Sieran. Nein, nein, nein. Na, siehst du dich angsten? Siehst du dich angst? Ja. Oh, komm ich hin. So, Freude, auch da. Ja, nämlich Bingo, der war'n. Ja. Der war'n. Du warst. Nu ska du få ditt gamla musikar med akustiska expert. Vill du ha Dodas orkester eller vill du ha en CD-singel av Västlandsfanten? Dodas orkester, det är ju en hel CD i så fall, och Västlandsfanten, där är det två melodier på. En sån CD. CD? Ja, tack. Av Dodas eller? Av Dodas, ja. Jaha. Pappa vet vad CD är. Men du får bara lov att spela en melodi. Du får bara lov att spela med din nummer 12. Oh ja. De heter Stavanger, Stavanger, den finaste by. Ja. Är du enig? Ja. Jag visste inte så att du mistade den alltså. Ja, det är grejt. Ja, jag hade tagit den tillbaka. Nu fick jag äntligen levera ut något. Anvor Kristiansen. Jag måste skriva alltså. Ja. CD av Dodas. Ja. Har du hört det någon gång? Nej, jag har inte det. Nej, det kan jag lova att du ska få lov att höra hvis du då blir flittig uppe bland annat på pingoarna, för de har varit med och hjälpt oss många gånger. De kommer upp på faktiskt att spela gratis för oss. De är väldigt käcka att ha med oss. Och de är glimrande. De har en liten speciell historia bak en melodi som heter Adjö Milano. Med den historien där, den får du höra nästa gång då där spelar. Ja, nu lurte jeg det godt. Anvor, ja. Ha en god kveld. Jo, like så. Ha det bra. Ha det. Vi får tona ut Anvor, og så får vi vente på neste telefon, så tror jeg ikke det ligger så veldig langt vekk. Nei, der har du han. Hallo, hallo. Hallo, ja. Hvem der? Det er Kjell Halvorsen som ringer. Kjell Halvorsen, hvor ringer han ifra? Fra Storhau. Fra Storhau, da kan jeg nesten hive en stein opptrykket. Ja. Ja, ikke lange beden det. Kom igjen, du. Ser du på kabel? Ja. Å, ja. Så jeg må liksom være forsiktig hva jeg gjør da, så jeg ikke prøver å lure deg og sånt. Ja, nei, du må være forsiktig nå. Ja, nei, vet du, jeg har ikke muligheten til det i dag, skjønner du. Det er forferdelig. Nei, det går an å se deg da. Ja, det er forferdelig, det er greiene. Ingen muligheter har jeg. Altså, jeg sitter liksom helt sånn, ikke kan jeg klø meg i øyre, og ikke kan jeg klø meg hverken her eller der. Nei. Nei, det er skummelt i dag. Ja, det er skummelt greier. Du er med i gang. Ja. Vi har prøvd med en knekt, ja. Vi prøver med knekt, som jeg har på hånd, som du ser. Ja. Ja. Og så skal jeg prøve en femmer. En femmer, den har vi også på hånd. Det var flott. Ja. Og så et S. En S, ja, den er på bordet, den strekker meg over hente, der ligger han. Ja, så det, ja. Og så nier. En nier tar vi også på bordet. Ja. Nå går hun her. Nå går det ut av, vet du. Ja. Og så prøver vi en firer. En firer, ja. Et kort igjen og fire muligheter. Ja, og så skal vi ha en åtter. Bingo! Se det, ja. 2, 4, 5, 6 kort. Ja, det fortjener mer enn en del CD. Ja, jeg tar to, da. Hæ? Ja, jeg kan ta to. Vil du ha to? Du vil ikke ha noe annet, da, meg, altså. Jo, jo, jo. Hæ? Jo. Jeg synes du fortjent litt mer enn en CD på 6. Jeg synes du har så mye fint bort i den sofaen din, da. Du røyker bare på to. Ja, jeg gjorde det. Ja, vi lover å komme og hente gaven med en gang hvis du får en fin gave av meg. At jeg kommer og henter den i kveld? Ja. Ja, det kan jeg godt. Jeg vet ikke om at du vil ha det, men jeg synes det var litt glimrende. Jeg skal se om jeg kan få frem denne her. Kan få frem den? Ja, det er gøy. Er det størrelse 54, da? Det tviler jeg på at det er. Det er størrelse 40, så det er kanskje... 40, og det er til dame, ja. Hæ? Er det dame, da? Ja, det er vel det. Ja. Men du har vel en dame? Ja, hvis det er det, vet du. Du trenger... Da kommer jeg ut og henter den. Vil du ha den? Ja, ta den, da. Ja. Ja, men jeg står jo og holder på deg nå her. Ja, men du kunne hive stein hit, så da må du kunne hive jakka hit også, da. Ja, men avtalen var jo at du skulle ta den med en gang. Ærlig talt. Ja. Du kom og hente den? Ja, ja. Det er glimrende. Ja. Velkommen skal du være ned til vår blåsenborg nummer 3. Takk for det. Ha en riktig god kveld. Jeg liker så. Ha det bra. Hei, hei. Ja, se, sånn kan altså gå. Heldig kan man være, heldig kan man være. Vi skal ta med en ny lytter, selvfølgelig, og si hallo, hallo. Hallo. Hvem der? Det var Kurt Hennesen. Kurt, jeg må telle kortet min nå, for nå vet jeg ikke om jeg mistet noen der, når jeg ble så ivrig med han her. 4, 6, 8, 10, 12. Nei, jeg har 13 kort enda, Kurt. Du har ikke 14, altså? Neida, langt. Jeg mistet resten av korttoget på gulvet, bare la ligge. Vi skal bare spille med 13 forløpig. Ja, ja, ja.
Vel, vel, da legger... Ja, må ikke lure. Nei, jeg ser ikke noe, jeg. Ser du bare, hører du bare på radio? Ja. Hvor var du ringet ifra, sa du? Jeg ringer fra Bekkefaret. Fra Bekkefaret. Lytter du ellers på radioen, sa han? Ja, jeg gjør det. Ja, det er kjekt, det. Ja. Ja, det, hvorfor gjør dere må gi dere mer til kjenne, vet du? Hæ? Dere må gjøre dere mer til kjenne. Ja, men bør jo det gjerne, det. Ja, det synes jeg ærlig talt. Ja. For vi vet jo at dere er der. Ja. Så... Jeg har sett ofte på TV-en. Ja, det er godt. Det er også neste gang jeg sitter ut fra konkurranse, eller en av våre programledere, så ringer du. Ja, jeg gjør det. Avtale? Ja. Ja, glimmer det. Da er vi i gang. Jeg tar og begynner på hesten, jeg. Du begynner på hesten, og da sier vi det at den lå på hånd, og det kunne ikke du se, nei. Nei, da tar vi en konge. Tar vi en konge som også er på hånd. Og så går vi ned på toen. Så går vi ned på toen, den ligger på bordet, så da er du i gang. Så femmen. Femmen, da... Nei, den var ikke på bordet. Den er på hånd. Ja, da må vi ta seksen, da. Ja, den var på bordet. Ja, den var på bordet. Du gjennomskuer den der. Ja. Ja, der har du det. Ja, da bør jo knekten også være en plass. Ja, nemlig. Hvor mange har du nå kommet? Nå har du 2, 4, 6. Ja, 10 da. Nei, den er på hånd. Ja, din luring. Ja, ikke sant? Det ble ikke noen siden jakke på deg. Hvor mange har du klart nå? Du mangler 1, og du har 2 muligheter. 7. Nei, og nå har du siste muligheten din. Nei, nå... Skal vi se... Jeg lurer på om 3 kan være, da. Nei, langt ifra. Nei, der ser du. Den 4 som jeg holder foran her, som mange kan se nå. Jeg ser den nå. Og din luring. Din lurefaks. Ja. Ja. Ja, får prøve en gang. Det var godt at jeg skjulte de veldig bra. Ja. Ja. Ja, du var god til det. Ja, jeg tror jeg må være litt forpasselige der, ikke? Ja. Ha en riktig god kveld. I like måte. Ha det bra. Ha det. Ja, kanskje vi skal få med oss lærne på telefon 51 89 31 63. Vi minner om at dette er da en samkjøring mellom radiolanternen og RTV i Stanger på lokalen. Hallo, hallo. Hallo. Hvem der? Det er Linda Varland i Kvernavik. Linda Varland i Kvernavik? Ja. Jaha, Linda er jo fint navn, det mann. Ja. Å, Anna Belinda, nei, Linda var det. Har ikke noe med Anna Belinda å gjøre. Nei. Det er Erik By som synger det. Men vi kan jo prøve oss. Ja. Ja, enig i det. Nå står ikke korstokken, ser du det? Ja, jeg ser det. Og du ser på du også? Ja. Ja, da må jeg skjule meg veldig godt. Nå var kameraet nok observanget når du sa det. Måtte aldri sagt det, vet du. Da har vi fått opp 9 kort, og du skal altså snu 4 av de som, ja, 4 som ligger på bordet. 2. 2. Linda, den var på hånd. 10. 10, Linda, den er også på hånd, skjønner du? 4. 4, den er også på hånd, ja. 8. 8 er på hånd. Oi, må passe bananene nå. Konge. Konge, der mistet jeg bananene mine, filler hun også. Den klarte du. Knekt. Knekten er på hånd, og da må du klare resten. 7. 7, sikkert den ene. Ser du den? Ja. Det betyr at det er Linda Røyk. Du skal ha 3, 5 og S-en. Ja. Ha en riktig, riktig god kveld. Ok. Ha det bra. Ha det. Da skal vi kanskje få en til ganske, ganske øyestraks, tror jeg. Får ikke sjanse å stokke en gang. Hallo, hallo. Nei, hallo, ja. Nå har du kommet til Sandnes. Jaha, da. Den Sverre Bjørnes. Sverre Bjørnes, velkommen, Sverre. Takk skal du ha. Kan du se oss på TV? Jeg vet ikke. Nei. Det er den som står og så klør seg i nasen. Nei, ikke nå. Nei, da er det deg, ja. Ja, såpass. Ja. Jeg ser på TV-en. Ja, men jeg skal ikke se på kortet, du. Bare legg det på bordet på kvide papiret. Nei, altså, grunnen til jeg spørte var om dere hadde nordkabelakker i den delen av Sandnes som du bodde i. Ja, her er det, ja. Ja, så du ser.